til hold kjapt, get ready. Get ready, dumbass. Ikke bare greie det. Ok, da starter jeg. What? The bell rang in some place with the... Hvorfor de gått ned, Aronas? Fordi jeg vil vise Martin. Horo! Ja. Yeah. Do not ask me again. Nei, det er bare et rinde. Horo! Yes! Nei, arcade! What? Tykk det bare arcade? Oh, shit. Det er ikke veldig bra. Men, jeg solgte det med sånne roboter, ikke sant? Jeg vet ikke. Nei, noen går opp, så jeg vet ikke. Hva faen er det? Er det en minigun på en tank? Det er ikke det bildet jeg har fått opp, men... Jeg har fått opp to jetfly. Toalettfly? Jetfly? Jevgeni! Ikke skibbe i toilet! Hvem er Jevgeni Prigozhin? Det er sånn her, Wagner-lederen som døde, og så er det bildet av... Det er ikke bildet av han. Hvorfor er det en minigun? Martin, okay, skal dere gjøre introen? Du? Skal dere gjøre sånn... Hei alle sammen, god dag. Hei, hei, hei. Hei, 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 War Thunder. Kanskje engang høre hva du sier. Nei, du er dritt. Martin, bak deg. Ja, der er Horo. Martin, dere var helt forbannet dritt, altså. Hva du mener? Nå blir du portret av andre tanks. Se hvor dritt den er, det er bare... Det har en Martin, pistol opp på han. Du er den treigeste. Ja, hva er det? Jeg påstår det mulig. Se, Martin, se på maskingunnen min. Hva er det der? Nei, jeg tok meg feil kule. Oh my god, jeg kan ikke turne i hele tatt. Ja vel. Jeg bare døde. Jeg bare straight up døde med en gang. Ja, get it. Aronas gjør det veldig bra til nå. Sound, FIFA, mus, volume, til War Thunder, sånn skriker i ørene mine. Ja, bra, musikken er ganske bra. Attack the D-point. Åh, ok. Men, har du hørt negativ? Martin, ja. Kom med! Negativ! Martin. Ja, ja. Martin, kom med! Hva er det? Attack the A-point, Ash. Og så sier han never, og det høres ut som at han sier N-ordet. Hvordan, når? Har ikke du hørt det før? Hva kan man trykke på? Yes, kjøre rett over en open field og prøve å dø. Martin, se den personen der, Ok, nei. Jeg sjalt ned et kirketårn, woho! Du er så flink, Martin. Jeg kjørte ned et bygg. Jeg er så pro. Jeg kjører ned tre, og tror jeg ikke kjører ned. Oh my god, jeg fikk et hit! Target destroyed! Target destroyed! Oh my god! Siri er så pro. Oh nei! Enemy kill assist. Yes, enemy kill assist er favoritten min. Martin er alltid for det. Jeg traff han. Vet ikke hvorfor. Nei. Han brenner, og han merker ikke det. Ja, det er ganske vanskelig å se. Nei, det er så lystelig. Du må trykke på 6 når du brenner. Ja, jeg elsker 6. Du tok meg der. Teamwork! Yes, jeg elsker teamwork. Negativ. No! We shot her back and they disabled her. Hva er det boble om? Jeg vet ikke egentlig. Enda en brand kan han bare dø. Defend the D-point. Target destroyed med Horo! 2 kills! Tok du noen med Horo? Oh, airstrike. Jeg går faktisk en god mode oppi nå. Send det airstrike der, for det kan. Oi, ok. Oh my god, jeg bare driver one-shot han det. Jeg bare kjører rundt og dreper meg selv. Oh my god! Jeg har bare 4 kills da. Jeg har 1 kill assist. Jeg har 2 kills, Martin. Jeg er bedre enn deg, og jeg bruker Horo. La være, jeg er bare det beste shit ever da. Ja, japanske tanks er det beste da.
Nei, det er det verste tanken i. Hva du mener? En nummer 9, en nummer 9! Jeg kunne valgt nummer 9 også, men jeg ville ikke. Derfor er jeg bedre enn deg, Sean. Nei, hvorfor du ikke vil rekorde ditt POV da? Hm? Fordi jeg kan ikke. Sean, jeg kan ikke. Ja, han seriøst kan ikke. Han prøver å bare legge ut. Nei! Så vil du ha 2 FPS gameplay, eller ingen gameplay? ingen gameplay. Oh, exactly. Ja, så hvorfor du det hele tatt spør da? Jeg vet ikke, egentlig. Jeg skal dø! Nei! Jeg må bruke alle mine bomber. Han kan bare dø, han kan bare dø. Oh my god, vi kan høre deg klikket og styr det. Jeg traff han faktisk. Martin, move aside. Let Huru do the work. Jeg er i lufta. Ja. Homo. Ja, Martin, jævla... Mungo. Han er bedre. Nei, hva får dere til julen? Jeg fikk LED-lys. Jeg ble ganske glad for det. Martin, fikk du en iPhone 5? Du da, sikkert. Nei. Hva du fikk da? En ny PC? Nei, jeg fikk ullsokka. Seriøst? Fett, Sean. Martin. Jeg fikk goldfish. Jeg spinnet også 15 ganger. En goldfish fra Fortnite? Oh my god, Martin. Fra Skibri Toilet, sa du. Jeg dropper den her på alle bombene mine på han. Sean, jeg skal skyte henne fra lufta. Jeg drepte han. Men jeg har null ammo igjen i tanksen min, så jeg må bytte tanks. Nei, kan jeg bare gå til cappen og bare få mer ammo? Vet du faen, jeg tror jeg så det på en sånn video en gang. Jeg driver og drifter rundt omkring på fielden her. Ikke sånn, hvis jeg er i cappen, så kan jeg liksom få mer ammo. Vet du faen, det kan hende en liten dum-dum akkurat nå, men det kan hende. Sånn, du er bedre enn meg på War Thunder. Og du fortsatt vet ikke dette shit. Nei, jeg kan ikke få meg ammo. Ok, da må jeg... Å, jo, jeg kan dø! Å, jeppie! Ja, jeg elsker som enemy fly bare dreper seg selv i stedet for å få ekstra poeng. Det er sant da. Å, bare enemy kill sist. Å, jeg døde. Yes! Og så om jeg trenger kanskje en 7 eller noe sånt. Martin, hvor er du? Hvor er du? Jeg er nede i et høl med noen vogne. Nei, bare si hva ting du er på. Er du på D, E2? B. Nærme B. Jeg kan kanskje et skud til. Martin, jeg skal vise deg min tank. Det blir nok. Jeg kommer nok nærme meg nå. Jeg står og venter til han kommer rundt hjørnet. Martin, hvorfor bruker du britiske tanks da? Jeg bruker faktisk... Stjelte britiske tanker. Hva du mener? Han er så fattig, han må stjele deg. Å nei. Det er sant da. Ting er med brenn. Martin, fikk du virkelig ingenting kult før jul? Hvor mange penger du fikk? Jo, det er fikk ting. Hvor mange penger du fikk? Jeg vet ikke. Heller du ikke? Nei. Jævla mongis faen. Å, jeg ble gangbanger fra to sider. Jo, hva er det? Oh my god. Jeg drepte han. Sånn gay ting. Martin, jeg drepte han som tok på deg. Ja, men det var to folk som tok på meg. Ja, men jeg drepte han her. Nei, jeg skulle gå og drepe han andre også nå. Martin, se på min tank. Hvor er du hen? Jeg er rett frem deg. Ja, der er du. Hva synes du om min tank? Hør ikke, jeg kan ikke treffe han gjennom der. Det kjenner bare en lastebil. Men person bare... Det er bare en bil! Det er ikke en tank! Nei! Ja, ok! Ja, Martin, la oss gå på den. Ja, jeg frakta roen, ass! No way. La oss gå og ta deg, Martin. Ja. Jeg kaller en airstrike på posisjonen din, Aronas. Nei! Kjører jeg fra deg! Du vet hva, jeg vil dø.
Drep meg, Gud, drep meg! Press på airstriken. Ja. Jeg ser ingen fly. Et fly der oppe. Oh my god, bro. Kan jeg få hjelp? Nei. Ja, jeg er på vei for å hjelpe deg nå. De er sånn her borte, eller noe skjøter, etter faen jeg. De er sånn langt foran meg, men de driver skjøter. Nei, vi kan ikke ta deg! Jaa. Hvorfor ikke? Hva faen? Attention to the designated grid square. Designated? Vel, vi var... Hvorfor alle britiske? Hvorfor de German folk snakker engelsk? Du, noen ganger så sier de tysk bare sånn wanker. Wanker. Scheisse. Nei, det er engelsk. Nei, ja, det snakker sånn... The best squad! Oh, mission accomplished! Nei, jeg kom bare på tredje plass da. Jeg kom til åttende plass, jeg tror. Hva om vi spiller... Jeg gjør ingenting i gamet. Hva om vi spiller 5,7 BR? Nei! Nåååå... Hva sa du, Martin? Fly! Ok, vent litt da. Shift game-moden. Japanske fly her, Jonas. Hva er det kamikaze? Er de faktisk bra, japanske fly? Jeg må... Da må jeg adde nye... Kan se gjennom deg. Ok, jeg tar det som en nei. Du velger selv. Du kan ta testflight. Hva er de beste japanske fly? Hva gjør det? Det som er poenget med de beste japanske flyene er å krasje deg og aldri få bruk for deg igjen. Det er et ekte bra japansk fly. La meg se på de beste japanske fly. Japanese Zero, det er bare sånne her fly, grønne og hvite fly, med en rød prikk på. Ja, på japanske, beste fly er F-15J. La oss se på den. Ja, beste fly. Hold kjeft, sånn. Åh. Research. Sjekk denne her testflight på denne her andre jetten der, da. Hvordan er testflight, da? Du kan ikke testflighte på deg innenfor rødfeltet, ikke det er premium. Åh, ok. Jeg tar den. Testflight, la oss se hvor bra den. Du er nødt til å ligge ved lobben. Ok. Leave squad da, fuck off. Oi. La oss se. Jeg bryr meg ikke virkelig. Hva er det han skal? Han skal testflighte. Åh, er han radar? Hvorfor skal han ha en radar? Sånn du ser en missile. Ok, Martin. Jeg har 6,0 BR fly. Ok, jeg skal ta frem mine fly. Nei, det... Wow, du oppi 3,3. Nei, det er livet ikke uten deg. Ja. Men skal vi begynne uten der, Lars? Nei! Men hva er det du har testet på etter? Det beste japanske premiumflyet. Jeg kan ikke ta ned... Hva? Tingen ned. Den gjør det automatisk. Du må bare starte flyet, så gjør den det. Ja, jeg starter flyet, jeg holder dobbelt ved, alt skjer bare... Beep, beep, holder du dobbelt ved når du flyger? Ja. Du bør scroll-wheelen din. Bare fortsett å scrolle hele gamet. Nei, du kan skifte sånn... Nei, invite meg. Bare held dobbelt ved. Åh. Når du skal ta sånn her... Jeg har invitert deg til skåden nå. Ok. Hvorfor fikk jeg en invite? Gjør det jeg spiller på. Fordi jeg vil invitere deg. Rett for å joine. Er dere klar? Ja. Ja! Oi. Ok. Dere er ikke blitt ready da? Åja. Ups. 5,7? Nei, nei, nei. Åh, er noen av tingene jeg la ut på Marketplace blitt selgt? Sean. Ja? Hva tror du er min beste fly? Sånn, 1,7? 1,3! Greit da, da blir det fucking 3,7 da. Fordi... Ikke 3,7! Du bruker Berserk! Hva? Oh my god, nå kan jeg tingene mine... Jeg er 0,6 Gaijin coins. Hva kan jeg kjøpe med det? Du mener Golden Eagles? Eller hva kan du snakke om? Nei, på Marketplace. War Thunder Marketplace. Ja, du har en K. En 0,16 sånn Gaijin coins. Det er for noe. Det er sånn du kjøper ting på Marketplace. Der du kan selge crates og sånn. Skulle dere bruke kinesiske fly? Nei. Bruk Israel fly.
Nei, vent, det kan du ikke. Du vet hva, alle dere, la oss bruke Israel. Men du kan ikke, du må ha sånn score på USA eller Storbritannia eller noe sånt. Hva skjer? What the fuck, kom. Jeg vet ikke, bare ta noe annet da. Ok, dere, la oss være Swedish. Nei. Åh, franske? Du velger selv, men jeg er USSR. Martin. Ja? Ha din battle rating. Sean, hold kjeft, det høres ut som en død katt. Det er meningen, prøv. Dere, la oss være sånn, bare battle rating 1, fordi jeg er ny. På Italy? Nei! Altså, italienske fly på battle rating 1? Bare ha battle rating 1. Ok, Martin, kan vi gå til Japan, så bruker vi alle bare japanske fly. Ja, men japanske fly er forferdelig. Nei, det er faktisk ikke. Jeg faktisk prøvde å bruke de. De gikk jo faktisk ganske bra. Ja, men de er meg lagd for å krasje inn i ting. Nei, Martin. De er lagd for å være superior. Åja. Men det er ikke to. De er lagd for å si, de er lagd for å si til folk i USA sånn. Ok? Det går bra. Nei, dere. La meg få Quagmire ting. Quagmire japanske quotes. Ja. Quagmire, kamikaze. Kult. It's like something just awakened inside me. I can feel my grandfather's Japanese blood coursing through my veins. What? Det er ikke sett noen dere, det er sånn sett denne episoden. Nei. Of course! Of Family Guy. Ingen! Åh, slipper Family Guy ditt. Ok, dere på YouTube. Si i kommentar, er Family Guy W eller L? Kan du boble litt? Jeg synes selv at det er veldig L. Han snakker til vår unexisting audience. Ja. Og det eneste vår ser kun på I don't give a shit. Sean, du vet du snakker til sånn 6 folk. 5 folk. Si, snakker til moren min rett nå. Hei mamma. Hei mamma til Rones. Ja. En boba. I din nærskytt i Japan. Jeg tykker det. Jeg tykker alle snakker bra. Jo. Nei. Martin, hvorfor er du der nede? Hva du mener nede? Bare flyg nedover og flyg rundt ting og sånn. Nei, Martin, du bruker japanske fly, ikke sant? Ja. Du bruker bare reserves! Ja, det er helt noe annet. Du er syg! Åja, ok. Aldri spilt som Japan. Jeg har 2,1,3, ja. Ja, ok. Er det en flex? Ja. Dere, la gå til... mot denne her. Han på kontroll her. Osland 21. Ja. What? Gang opp av han. Kan du ikke snakke om han nå, bare... Flyg etter en person. Det er not battle taggen hans, Martin. Det er ikke fly, ja. Gamer taggen. Ja. Oh my god, dine svingene! Dine ting er svingene! Like gangbang, åh! Ok, nå svinger han plutselig. Kom an, crash inn i han der! Lost control? Martin, jeg lost control! La oss gi kamikaze attacks. Martin, du lønner på kamikaze. Onner! To da japanske fly! Jeg gikk tom fremme, nå er jeg ammo. Martin, var det faktisk sånne fly man bygde til sånn... Banzai! Kamikaze, nei, sånn banzai. Ja! Ikke sånne biplanes da. Sean, har du hørt om Pearl Harbor? Har du hørt om... Men de brukte ikke biplanes på Pearl Harbor da. De brukte ikke biplanes i 2. verdenskrig. De brukte japanske fly, tror jeg. Ja, de brukte japanske fly, men ikke biplanes. Jo, da i kamikaze. Oh my god! Jeg fikk en kill assist mens jeg prøver å krasje inn i noen. Hvor du prøver å krasje inn i folk? For det er japansk! Ok, nå skal vi se på Martin. Hva er det Martin gjør? Sugan eller Dugan eller Pugan? Dugong, ja. Jeg får bare critical hits, men ingen gjeng ned.
tysk fly. Du må bare fortsette å skyte deg. Nei! Du er syk! Jeg fikk det der på kamera. Jeg skal krasje inn noen, så begynte flyet å snurre. Du kan ta en bil av hos deg kommenter. Det er ingen komment! Jo, da, jeg skulle ha strekk kommenter. Men du mistet alle flyene dine, sånn? Nei, jeg er med død en gang. Hvorfor du bare spekter? Arona, skal det der, hva? Jeg gjør ikke det, jeg liksom bare sånn... Jeg var i mitt eget fly, men jeg så det hva du gjorde. Hva var det der? Jeg bare spår og kjører fremover, og det første jeg ser, jeg bare Arunas akkurat bommer på meg. Han bare kjørte motsatt vei. Hva ser du det der var? Sorry, Martin. Jeg trodde du var en amerikansk. Jeg har et stor rød prikk på meg. Hallo, vi er i fly! Du kan ikke se ting i fly! Ok. Du skjøter på av alle. Ja, jeg ser en grønn prikk midt i alt det røde. Fri meg! Du, jeg prøver å gå etter den filmen. Martin, la oss gå mot den Nei, jeg kjenner mot Ulshan 21 igjen. Hvor? Ja, H51. H51, ja. Er det Ulshan 21 på kontroll der? Nei! Snakk om! Åja, Ulshan 21! Ja, vi går tett på Ulshan 21! Jeg også gjorde det i sted med. Å nei, her kommer en annen fyr. Jeg hater Ulshan. Der kommer Gate & Vandenbos. Ta Gate & Vandenbos. Vandenbos? Ja. Vandenbos. Ei, Ulshan, du er mest populær person på War Thunder. Tenk om Ulshan sier denne videoen da, det blir han sikkert sånn, wow! Come here, you kamikaze looking ass! Jeg tok nesten om fyren! Yo! You see me rolling! Kamikaze! Banzai! I'm shooting! Oi! Ei, hvorfor alle driter på meg? Literally, alle bare shitter på meg! Men, er det sånn A? Hva vi skal gjøre med A-pointet? Skal vi se lande der? Nei, det er sånn air superiority. Hva det betyr? Å skal holde airzone, sånn å skal ha mest fly i airzone. What? Hvor er det vi sånn? Såg du det? Nei, jeg held på å respawne. Åh. Fly mitt bare eksploderte. Det overheat og eksploderte. Martin, bra informasjon, bra informasjon. Ja. Er du på vei for å krasje inn meg nå? Jeg må også gå meg vekk, for jeg dør. Vi kanskje reload også. Arona, ass. Come here! Nei! Jeg klarer ikke dette lenger! Og steady lag. Martin, jeg er helt død nå. Åh! Jeg har en Ki 32! Åh... Åh nei, det er en bombefly! Shit! Åh, jeg skal defende deg, Arunas! Åh, takk! Hvor er du hen? Oppe! Åja, ok, jeg kjører. Jeg har tatt to folk nå. Ja, jeg har to kill assists. Jeg har null kill assists. Jeg har ingenting. Tre deaths. Alltid har tre deaths. Hvordan er du 204 poeng med tre deaths? Martin, kall meg... Jeg har 2000 poeng. 3 triple O. 3 triple O. 3 deaths, 0 captures, 0 dominations, 0 kills. Ja. Jeg er i hvert fall kill assist. Men husk at du bruker reserve fly. Fra Japan. Aldri spilt med disse flyene før. Ingen bryr seg, Martin. Ingen bryr seg om deg, Sean. Hva faen? Sean, hold kjeft. Ja. Kill yourself. Oi, vi må ta deg ut da. Vi kan ikke si det. Du kjører fra meg. Flyet mitt er alt for tregt. Nei, du er tregt. Fy faen, jeg hater bomber, fordi du bare relaxer, du gjør absolutt ingenting for sånn 2 minutter. Jeg har ikke noe med flyet, det har med piloten. Nei, absolutt ikke. Nei. Hold kjeft. Nå. Drep deg selv.
Hoppa ut fjäll. Han pistol och skit där själv. Marunas hade hoppat av ett fjäll, hade du gjort det? Nej. Ja. Nej, akkurat. Ja. Och det var mer smart statement du sa. Hæ? Men fuck you guys. Gamen, vad du sa nu så? Martin. Jag trodde det var ett statement. Ska spawn campa dig. Ja men varför? För du är 3 kilometer bort från mig. Jag ska spawn campa dig. Jag ska gå till base nice och bara bomba dig. Ja. Du okej, varför du flyger ut och capture zone? För jag ska gå mot basen. Ska du spawn kille dice inne folk? Ja, jag ska gå rätt här. Attention to the map. Attack the D-point. Yes! Yes! Jag hade bara ganska dö. Martin! Ja? Se på killfeeden! Oh my god, den liker ikke når jeg aimer nedover. Kamikaze, bonsai! Ah, oh, nei, jeg mistet kamikazen! What? Hvor er han kjøler som du ser? Et 13G! Jeg kommer hjelp deg! Hva stod capture zone? Jeg tok på han. Oh my god, jeg krasjede i noen og mistet motor og vingen min! Oh my god, jeg er død! Jeg tror jeg vann Martin, dette gamet. Martin, jeg skal ta han! Ok. Nei. Ja, jeg spekket til flyet mitt. Kom her. Oh, mission accomplished, det er vann. Jeg kom bare på andre plass, jeg fikk 8 kills. Yes! Jeg har Rones prøvd å gjøre... Jeg har Rones feilet på kamikaze flere ganger. Ene, ja. Med ene set av flyet vårt. Så bare krasjer oss i bakken med en gang og spåner. Og så gjør ingenting det gamet. Nei, Martin, vi var der. Ja, oss var med. Det er det som telles. Vi var med, ja. Quantity over quality. Louis POV. I was there. I didn't do anything, but I was there. Ja. Ja! Ja, ja, Sean. Det var død, det skal komme nå! Ja. Jeg hater deg, mamma. Drep deg, Sean. Oh. Wow. Alt jeg hører fra deg, Sean. Oh. Hva faen er en interceptor? Interceptor? Interceptor, hva faen gjør det? Det er en fly. Hva gjør det? Men, hvordan man... rockets og bomber og sånn. Fuck det. Jeg vil være en fighter, jeg vil ikke... Oh, 30,7, fuck det. 3,7, naa. Martin! Ja! Bruk japanske fly! Nei! Jo! Nei! Jo! Martin! Åh! Det er ground battles! Åh! Wait, what? Det er ikke japanske tanks da! Nei! Japanske tanks! Det er ikke det for air arcade, det kan du ikke snakke om! Det er en ground arcade, men ok. Ja, japanske tanks! On top! Ja. Hvorfor maskinen bakpå? På din i-Goku? På hva? På Goku. På tanks? Ja. I-Goku? What? Så maskinen bakpå, men kanonen er frempå. I-Goku? Ja. Men maskinen er fremme, men kanonen er bak, ja? Nei, kanonen er frempå, på rett plass. Men det er to machine guns. En er fremme, og en er bak på turret. Nei, dere må bruke Kami. Dere må bruke Kami. Hva? Kami. Kami? Kami, Hami, hvor er Kami, Hami, Kenny? Nei, Kami. Kami? Den som etter Kenny. Men jeg har ikke fått den da. Jeg har den. Jeg er ready up. Nei, dere, okay, vi må bruke sånn tank. Japanske tanks. Dere kan se hvor forferdelig det er. No available vehicle, hva du mener med det? Ja, det er også svaret til meg. Hva faen? Hvorfor fikk... Ok, jeg skal åpne en snømann og håpe på at jeg får noe bra. Oi, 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 stream, stream, stream!
I will send in the gambling addiction. Oh, I think just get 5 units wager. Oh, okay. Ja, det er det beste du kan få. Vel, jeg har ikke mer Silver Lions igjen, så jeg kan ikke akkurat... Fy faen, Sean, det er jævlig lett å få Silver Lions. Jeg vet det, du kommer til å bli ready. Ja, jeg trykker ready, og så kommer det opp no available vehicle. Hva du mener? Det er fordi du ikke valgte hvilken, så jævla mongo. Jeg har jo vehicles! Det er fordi du bruker tanks! Hvorfor du bruker tanks? Det er bare fordi... Stand you ground, nei, arcade battles! Hva skal jeg gjøre, arcade battles? Nei! Det er stand ground, arcade! Det er på ground, arcade! Sean, vi skal spille ground, arcade! Men Sean, det er stand på ground, arcade! Greit! Det er stand på det! Ja, du er ready da! Ready da! Sean, du bruker japanske tank! Oh my god, bro! Greta, du må ikke la meg sånn... Jeg vil... vehicle! Hæ? Jeg har ikke vehicle som ready. Sean, det høres ut som en donkey som dødde. Jeg vet det. Det er meningen. Drep deg selv, brøv. Det er kul, jævla grisbrøv. Ok. Martin synes jeg er greit, han. Jeg synes det blir stjælet, jeg har ingen bry som det. Nei, ingen bry som det heller. 1,7 shit. Nei, reserve tanks. Det er du som er 1,7, er du lest? Åh. Jeg har 1 og 1,0. Eller, hva står det sammen? Jeg har reserve og reserve. Ja, jeg tror det synes jeg er en sånn andre shit. Slå den forferdelige tingen som skjer i bakgrunnen her, Jonas. Det er family guy. Ja, men hvorfor du har det på nå? Og på, og så kanskje høre hva som blir sagt en gang, så bare... Ja, jeg prøvde med Paras musikk i bak. Oh my god, jeg ser en kanona bakpå. Jeg skal bruke IK... IKKO. Nei, det er raskt til B. Okay. Det er ingen B, det er bare A. Ja, det er hele joken, dumbass. Aaaah. Hva med D-point? Ja, kom at vi tekker til D-point. Hva er det D-point? Jeg tror faktisk ikke er neste sånn D-point der det er D-point. Jo, ja, jeg er det på fly. Ja, akkurat det er bare på fly. Hvorfor kan du valge D-point på tanks da? Fly Mungo. Kan jeg ha den japanske duden her? Jeg prøver å kjøre han ned, men han bare carrier meg med. jeg svinger han vekk. Nei, jeg vet ikke hva som skjedde der. Sånn, stopp å gå så fort. Nei, jeg kjører bare sånn 93 millioner kilometer, men... Jeg bare kjører 30. I Goku er ganske dårlig. Du ligner på en Goku. Jeg kommer bort til dere. Ja, jeg også. Det er iGoku. Nei, Sean, hver gang jeg sier iGoku, jeg skal bare putte Goku sånn foran. Det skal bare... Goku, bare bild av Goku, som er jævlig sånn... Bra! Hot. Sånn buff. Ja. Jeg mener, han har alltid buff. Tror jeg. Jeg kommer til Goku. Tanken din. Martin, jeg kommer til deg! Hva heter min? I love you, Bing! Martin. Not Bingo. Naughty, naughty Bingo. Wait! Nei! Oi. Det er alltid naughty, naughty Bingo som dør. Aaaaah! Hvem er sterkere? Ingen av oss, ok, let's go! Nei, ei! Jeg må skyte deg rett her! Vel, jeg dør. Man, la meg få en kill. Du er inne i veien, gå vekk! Sjo! Hjelp! Hjelp! Hvorfor er turretten formet på denne måten? Jeg tror jeg skal gå og hjelpe Sean. Jeg drepte han. Men jeg må ikke hjelpe, jeg er midten av alle. Nei, Martin, jeg er rett her bak deg. Ja, jeg driver på rygget akkurat nå, jeg. Jævla ryggingsdrit. Vel, driver min er død. Jeg tror driver min er død, så jeg klarer ikke å kjøre last lenger. Så han er helt i tau nå. Ok, stopp. Jeg tok motoren hans. Tauet er så nærme. Jeg tok basically hele han. Nei, om du bare stopper å bevege deg nå, jeg skal prøve å... Har du ordet, ass? Ja. Jeg har ikke lyst til å rygge meg nå.
Han er fortsatt ikke død. Ja, det er artillery er borte. Han er fortsatt ikke død. Jeg har ikke artillery på denne tanken. Ikke heller. Ja, jeg har. Oh my god, du er så pro. Skal jeg egentlig fly før det er for sent? Ah, Martin, hvor tar du meg? Ingen plass. Kom her, fly. Sean, stopp å si sånne sexual ting. Du skulle... Sean, du skulle make me act up. Nå, jeg vil skjøte sånn. Target destroyed, get fucked. Du ligner på en get fucked. Oh, du ble rostet, bro. Det er ikke der. Jeg tok på det der, ja. Nei. Hver gang jeg får en kille, bare får artillery strike og bruker det på Martin. Men du vet at du kan ikke skade Martin. Jo. Nei. Han kan ta folk ut med artillery, kan han ikke? Ikke teammate, bare det, bare hvis det er sånn assault, sånn realistic battles. Ja, for det er rett fullt av teammates med artillery mitt før. Ja, kanskje bare assault battles. Kanskje bare sånn realistic battles, men ikke sånn ground arcade. Jeg vil spille realistic. Jeg har fått det sånn jævlig gode. Ja, men det er bare kjedelig. Eller pedofil da. Ja. Eller det. Folk som spiller World of Tanks. Pedofil da. Eller Kai. Ja. Ja, basically. Yes! Aircraft destroyed. Skjønner du ferdig, Martin? Er du ferdig snart? Jeg ble akkurat ferdig i flyet mitt. Arunas er du død. Oh my god, Arunas er du bedre enn deg, Martin. Du sug. Ja, jeg har stått stille hele gamet. Ja. La oss gå, Martin. Vi er tvillinger. Sånn heter du et aerial kill. Men jeg har to sånn enemy kill assist, så jeg har ett kill. Ja. Martin, let's go for den M3. Ja, den forsvann akkurat. M3A1. Jeg skyter også på M3A1. Dere, jeg skyter også på M3A1. Jeg brenn! Åda! Hva skjedde? Hva er det på homse shit? Jeg kunne ikke se den. Men hvordan var det der? Jeg dødde igjen. Jeg hadde deg i tau, jeg skulle prøve å drage like ditt bak et fjell, men så dødde jeg. Men det var jo bare dumt det da. Ja. Martin, du skulle se, Hugo XP. Ja, jeg har Kenny. Hvor er du? Jeg spawner om 5 sekunder. Der jeg spawner nå. Åh, jeg dør. Jo, denne tanken der er jo dritbra. Kan jeg få hjelp? Den er ammo bak meg! Er det den? Hva er den tanken der, Arunas? Let's go, little boy. Ja, vent, la meg henge meg fast. Det var ikke en panser-P. Åh, jeg dør med en panser 2C. Åh! Åh, det var ikke nummer 9. Åh, ok. Hvor raskt er det den skiten? Jeg er fortere enn deg. Martin, hva du... Oh my god, dine iGoCo er å drite opp i. Ok, ta med tanken min. Jeg er i et fly akkurat nå, Rolas. Ja, iGoCo er drite opp i. Det skal være jævlig irriterende til å edite Goku inn i. Jeg skal prøve å ta ut i stuka. Skal du ikke edite inn Goku hver gang, eller fucking gang? Goku. Ja, drep deg selv, Martin. Maskingeværet mitt funker ikke engang, det er så dritt det tekst ned. Yes, jeg tok et aircraft igjen. Martin, lander du på en person? Nei. Maskingeværet mitt er der! Jeg tok ut noen. Wait, what? Oh my god, det er så kul i jævlig trege. Helge nummer 9, jeg. Da flyer jeg jo dritt. Drep deg selv! Drep deg selv! Nei. Da døde du. Nei, ja, jeg drept. Jeg døde. Hvor er mitt? Jeg lev. Ok, jeg prøver å drage vekk... Nei, det er en person der. Jeg tror jeg kjører bak den der tingen. Ja, da må jeg gjøre en stupid impression da.
Å nei, han går etter meg. Ja, jeg skal stupe deg, Sean. Jeg kommer til å edge deg. Oh, edging in Ohio. Du er så kul, Aronas. Ja. Skibber i toilet. Krasjer du bare rett nå? Ja, men med vilje, fordi... Å, jeg drepte en. Jeg så det! Å, jeg drepte bare en. Vel, jeg på 50 plass på laget vårt, fordi jeg en pro-gayer. Jo, hvem som skubber? Oh my god, Aronas. Å, nei! Nei, jeg kan ikke kjøre fremover nå. Men du kan faktisk drepe meg hvis du aimer korrektlig. Nei. Nei. Nei, fuck you! Nei, man kan ikke skade hverandre. Nei, han disabler tower. Ja, og du kjører rett ut på en åpen field der det er sniper tank som bare stilt rett på deg. Hvor aimer du, du dumme tank? Ok, bil. Det er mer en bil. Det er en lastebil. Oh my god, bad! War Thunder. Jeg hit fra tanks igjen. Jeg døde completely. Jo, du syg! Å, hold kjeften, Martin. Nei. Vel, jeg må gå og hente sånn... Melk? Nei! Nå kommer han aldri tilbake. Jeg skal ikke gå og ete før vi er ferdig med å rekorde. Å nei! Min driveren dør! Kan vi skite på meg? Han kan ikke finne dere. Der, jeg fant Martin. Martin, du klarer dette! Ja. Skyt på enemiesa! Jeg ser en der borte. Arnaz, skyt på Panzer 3G! Skyt på Panzer 3G! Hva? Jeg kom ikke, Sean! Se! Hvorfor må jeg repair? Hva skjedde? Du må repair, jeg ble ikke engang trøffet. Martin! Skyt på Panzer 3G! Ok. Jeg kan bli... Martin, du kunne hjelpe meg, du... Jeg kan ikke! Bare... Tanken min stopper å fungere. Hold ene siden av tanken min, hjulet mitt bare stopper opp. Så må det stoppe å repaire. Du dumme ku. Jeg kunne ikke gjøre noe. Skyt på Panzer 3G, da, jævla slump! Nei, hekk på! Bro, eller... Bro, er mensen. Mensen? Hva er det boble om, Sean? Nei, det er sånn, når jenter er sånn mensen, så blir det sånn... Og så blir det sur, og så dør de. Det er det Martin heter. Martin, skyt M7! Martin, skyt panser! Martin, jeg får å take panseren. Martin, du må pushe, push me! Ja, jeg pusher han. Martin, du må... Du må gå... Oh my god, Martin, du går rett inn i det tanket! Jeg pusher han. Jeg pusher han. Martin! Martin! Vi hjelper faktisk å tape! Jeg pusher han. Nei, han aimer på deg! Han aimer på Martin, deg! Martin, skyt han! Du må treffe deg! Martin, ta panser treet! Så, gå til venstre! Jeg pusher han. Nå, jeg tror ikke det var så lurt å pushe han. Jeg fikk et critical hit på han. Nå, det er bra nok det. Det går til hangeren. Men jeg pusher han, det var det som sto. Ok, hva om vi spiller høyere bedre tanks? Men... Det er så... Det er ikke gøyt. Jeg har flere respawns. Hva du mener? Hæ, nei, er du? Jo. Nå, jeg tilbake henger. Jeg tilbake henger. Livet ikke Martin, når du dreper deg. For sent. Nei, ok. Jeg skal pushe me. Ok. Vinner vi? Nei, ikke, eller oss leder, men ser ikke ut til at oss vinner, fordi... Gå til A ikke, da, dumbasses! Jeg er på vei! Oi! En treblokk veien din, Martin. Du er så shit! Ja, jeg svingte ikke mot det treet i det hele tatt. Dude, Martin, bestemor, vi er bedre på deg enn på War Thunder. Ja. Og du vet, hun er jævlig død. Hun døde på et piano, ja. Åh, nei. Eller, kanskje. Du husker ikke? Nei.
mor mi alltid sier. Nei, Martin, ikke kamikaze, nei! Nei, ta, push me, ta, push me! Hit. Bare hit? Ja, tydeligvis. Ta han mer. Ta push me mer. Hvorfor kjører du sånn helt forferdelig? Prøv å svinge med en fly, driver og rister. Ja! Martin, holder du oldtimers? Jeg bruker seriøst. Akkurat nå gjør jeg ingenting annet enn å svinge til venstre. Martin, er du skizofrenik? Ja. Sean, du så original morsom, fy van. Takk. Hver gang jeg hører deg, på deg, jeg bare vil le. Hver gang jeg hører på deg, så vil jeg bare dø. Hver gang jeg hører Martin, så vil jeg bare dø. Ja, det samme med deg. Skal vi gjøre det samme igjen, eller? Ja, hallo, jeg prater. Nei, he en bra idé. Ja, hva er din idé? Er det livet kålen? Ja, det var min første idé, men den andre idé var å krysse ut Discord etter ei livet kålet. Hva du mener? Oh. Nei, du kan ikke live nå. Oh, ja. Vi må fortsette med det. Det blir alt for kort video hvis det er slutt nå. Nei, hva du mener? Alt for jo. Kort video. Den var allerede 40 minutter. Nei. Vi må spille, hvor lenge det var. Vi må spille en til runde. Oh my god, jeg finner ikke over Aronas. Hva? Jeg finner ikke over deg, selv om du hadde bedre tanks enn meg. Okay, Martin, vi bare gjør sånn vi gjør bare sånn det høyeste BR-tanks Aronas har. Så 3,0 BR. Vi blir til Tyskland, Aronas. Men jeg vil ikke spille War Thunder. En siste runde, Martin. Ground Arcade. Nei, nei. Å, greit da. Det blir da fucking yes! What the fuck? Jeg fikk... Sean, Martin, du får ikke... Nei. Jo, han sa det. Nei. Jo. Du får glede livet. Nei, du gjør det feil. Du får glede livet. Ok, Martin, ha det. Ikke fuckings liv, gjelder på det. Ok, men da får vi bespille da. Hvor lenge var det videoen? Akkurat nå, vi skal spille etter runde da. Nei, hvor lenge var det videoen? Jeg kan ikke se det. Jeg vet ikke hvor jeg ser det. Du, oh my god. Du går til OVS, og da på hjørne sier det. 47 minutter. Men vi gjør en til. En siste runde. Nei, det er mye nok. Greit.